jeg kjenner det sånn at jeg har lyst til å be. Be for dette rommet her, at, det, at Gud skal velsigne, at det skal bli godt å være og komme her. Kan vi gjøre det da? Takk Herre for at vi får lov å samles her. Takk for at vi tror at dette er et verk av deg, Herre Jesus, at det har åpnet seg en sånn mulighet. Nå har vi bedt lenge, Jesus, og nå vil vi takke deg igjen. Vi ber for dette rommet, Herre. At du skal fylle dette rommet med din fred, og med din glede, med din nåd og din kjærlighet. Herre, vi ber. La det bli skapt en atmosfære av din nærhet. Her i dette rommet, så alle som kommer inn her, kan få lov å kjenne at her er det godt å komme, her er det godt å være. Herre, vi ber for ditt navns skyld. Amen.